Velkommen til denne filmen der jeg skal vise at jeg klarer videoredigering, og jeg har valgt å bruke videoredigeringsverktøyet Rush. Dette fordi at det er gratis til mitt bruk, og da vil si at da kan jeg også bruke det sammen med mine elever. I denne videoen skal jeg først vise deg en tryllekunst, og etter jeg har spilt inn denne tryllekunsten, så skal jeg vise deg litt rundt på jobben min, nemlig på Høgskolen i Østfold. Mine damer og herrer, nå skal jeg trylle bort Ole. Hokus, pokus! Filiokus! Da-da! Ole er borte! Hei, og hjertelig velkommen til Høgskolen i Østfold. Jeg heter Magnus Nord og har jobbet her siden 1996. Som nettstudent på Høgskolen i Østfold så får du dessverre ikke besøke oss i Halden så veldig mye. Men du treffer oss på nett da. Kom, skal jeg prøve å vise deg hvor du finner kontoret mitt her på Remmen, Høgskolen i Østfold i Halden. Hei på deg, og velkommen til kontoret mitt på Remmen i Halden på Høgskolen i Østfold. Som nettstudenter så er det få av dere som kommer en tur innom kontoret, og det er jo litt synd. Men nå tenkte jeg skulle vise litt om hvordan min arbeidsplass ser ut, som kanskje skiller seg fra en god del andre. Så her sitter jeg og jobber til daglig og har kontorplassen min. Men jeg er så heldig at jeg har faktisk TV-studio på kontoret mitt. La meg vise deg dette. Så da går jeg ut av kontorstolen min, og så går jeg inn i selve TV-studio. Her inne spiller vi inn de aller, aller fleste videoene som brukes i nettstudiene på Høgskolen i Østfold. Her kan vi ha en green screen, sånn som du ser nå, eller vi kan ha en blå bakgrunn på filmene, hvis vi måtte ønske det. Og da sitter vi og titter inn i dette speilreflekskameraet som er foran meg. Vi har mye lys, og vi har gode mikrofoner som tar opp god lyd. Eller så gjør jeg som i denne filmen, at jeg har en mygg på meg som sender trådløst til kamera. Jeg befinner meg nå på læringsverkstedet på Høgskolen i Østfold. Og her er det et sted der studenter lærer å leke med ulik type teknologi. For eksempel green screen. Vi har mange digitale skjermer. Her borte så har vi noe som heter skaperverksted. Her holder vi på blant annet med 3D-printing av modeller. Vi har masse utstyr til utlån for studenter og ansatte, og vi har også vårt eget podcast-TV-studio, der studenter og lærere kan spille inn medieinnspillinger.